gambler, I'm a gambler. I'm a long way from home. And if people don't like me, they can leave me alone. Nico. Bursdag I slutten av mai. Det å få et barn I min alder, det var egentlig ganske spesielt. For det første var det veldig uventet, og for det andre så har jeg oppdaget at det gir litt annet perspektiv på å være forelder enn når jeg var yngre. Jeg jo en gammel mann, så jeg hadde ikke tenkt på at det skulle skje, men sånn ble det da. Ja. Men det er klart, det krever jo litt energi denne her også. Så det blir jo litt ekstra, men det er jo bare moro da. Det er litt annerledes å bli pappa nå enn jeg var for 25 år siden. Litt annen opplevelse, ikke sant? Ja. Ja. Foreldrene mine hadde et gjestgiveri oppe I Romsdalen, så jeg var liksom utvalgt til å ta over det etter hvert. Så faren min mente at jeg burde ta med en utdannelse I bransjen. Jeg var jo genuint interessert I spill, og spesielt sportsbetting da. Jeg begynte med vanlig fotballtipping da, som var eneste alternativ I Norge på 60-70-tallet. Så jeg begynte å lage tippesystemer allerede som 11-åring faktisk. Og så begynte jeg å dra til England på fotballturer og konserter og sånn I 17-18-årsalderen, og da begynte jeg å spille på selskaper I England. Og det gjorde jeg I mange år, og så et av de selskapene jeg spilte på, jeg vet ikke om de var lei av at jeg loppet de for penger, men de tilbød meg jobb I hvert fall. Jeg nå tilhenger av at spill skal være legalt og regulert I Norge også. Og det gir jo også myndighetene og ansvarlige muligheten til å legge føringer for å beskytte de svakeste. Da kan jeg bekrefte at du står utenfor. 6. etasje. Så har jo fatteren invitert oss på middag da. Det jo det han gjør stadig vekk. Altså han jo... Ja, han jo utdannet kokk da. Så hvis man liksom sier til deg, kan ikke du lage noe mat da? Du jo kokk. Så sier han alltid, nei, jeg ikke kokk, jeg utdannet kokk. Så det jo... Han liker å lage mat. Han veldig god til det også. Så... Ja, det skal bli veldig hyggelig å komme hjem til Jan. Han har jo en skjult hemmelighet da. Jeg visste jo ikke at han var utdannet kokk, så det skal bli veldig spennende å se hva han disker opp med. Han inviterte oss til en gryterett da, sin egen spesialitet, og det blir spennende. Da stiger man ingenting som slår visser. Jeg tror det veldig godt da. Ja. Etterpå så det jo Crystal Palace United da. Palace ligger jo I bunnstriden, hatt en ganske tung sesong. Vi har jo tro da, på at de kan få til et eller annet med United. Risk-profilen vår da, sier jo uansett at vi skal ha mye høyere odds da, på favorittene enn det våre konkurrenter har. Ja, først. Det noen som klarer det veldig bra.
Ellers så blir det jo artig å se favorittlaget mitt, Manchester United. Jeg vet jo veldig godt at Jan kommer ikke til å heie på de i kveld, så vi får skjule det litt. Jeg tror nok Mikael bryr seg veldig om hvor mye penger bedriften tjener, men jeg tror at man må skille sak og person her, og er man United-fan så må man jo få lov å holde med United. Og holde det atskilt fra riskbildet til gullbeltet, tror jeg er helt ok. Det er klart, hadde det vært sånn at United-serier hadde sendt oss til skifteretten, da hadde vi kanskje bedt han å holde kjeft, men... Vanligvis så sitter han på hjørnet der. Får vi se om gjestene overlever. Så ligger mange på support som ikke interesserer seg en drit for sport. Eller kasino for den første. Nei, jeg hadde jo et eksempel der jeg jobbet før, var jo IT skulle ha oppdatering av software. Så fant de ut at 16. mai var en veldig god dag da. Ja. Så de tok ned hele siden 16. mai. Men da er det ikke bare at de ikke er interessert, det er jo dårlig kommunikasjon. Det kan du trygt si. Altså, det er ikke så mange IT-folk av våre som er klar over 16. mai heller, sånn sett. Ja, men vi lar ikke IT-folkene lov å bestemme når siden skal ned, liksom. Tror du det blir kjedelig? Nei, jeg tror egentlig ikke det. United borte, men United har jo vist forbedring i siste. Altså, vi er veldig sosiale selvfølgelig, og vi som er reist og flyttet ut fra Norge og jobber utenlands, det har jeg gjort mange ganger i livet mitt. Vi får jo alltid en litt sånn nostalgisk behov for å kanskje spise norsk mat, eller i hvert fall være sammen med andre nordmenn, eller andre skandinaver for den del. Oddsen her, og risken vår. Så per nå, cirka kvarter før start, så taper vi 29 000. Nei, vi vinner 29 000 med hjemmeseier eller uavgjort, og så taper vi 18 000 euro om United vinner. Men det er jo bare en del av risken da. Vi har jo risk på antall mål, antall cornere, handicap. Men hvis United vinner bare 1-0, for eksempel, så klarer vi oss ganske bra. Disse mandagskampene med store favoritter, de er alltid dyre. Jeg ser vel kampene på litt annen måte enn folk flest, så lenge jeg setter odds på prøver å følge med på enkeltspillere. Nå var det litt realist, så vinner United 1-0. Det var det mest sannsynlige resultatet. Helt perfekt for oss. Crystal Palace leder jo 2-0. United har vært dårlige. Og det som skjer nå, det er jo at folk spiller livebet på United. Det er veldig vanlig når storlagene ligger under. 0-2, det er United et nøtteskall under Mourinho, så det er så grått og kjedelig. Nei, det er vel temmelig perfekt for oss, det. Og nå får vi jo masse live-bets på United, da. Det blir jo dyrt hvis de snur. Det blir dyrt. United klarte lite mirakel å snu kampen. Matic som skårer et mål i året får supertreff. Sånn er det, og det blir dyrt for oss. Det sies vel at verste resultatet da, hvor det er liksom 4-2 til favoritten, hvor favoritten har ligget under 2-0 da. Så det er jo at United vant 3-2 nå, det er jo ganske tett opp mot liksom det verste som kan skje da, sånn sett. Jan er ikke veldig happy, og da måtte vi jo sørge for å juble litt i skjul. Så jo at han ikke var helt fornøyd når det ble 3-2 der. Ja, det var jo noen 1000 euro som gikk ut av kassa der, men det er jo gøy. Da er det mange happy United-fans, og sikkert andre spillere som er også fornøyd med United i dag. Ja, det så ut som kanskje vi skulle slippe unna i dag, da. Nei, da hadde vi jo tjent 25 000 på kampen, og nå taper vi kanskje 20 i stedet. Nei, det er jo euro vi snakker om her da. Det er jo,
Kanskje mer, siden det mange mål og mye action. Kunne ikke vinne hver kveld. United snur fra 0-2 til 3. Det julaften og nyttårsaften, og det er liksom tilbake til Ferguson igjen. Det bare halleluja, liksom. Ja, men Celta skåret da, sikkert. Hæ? Gjorde de det? Å, fy faen, da kan du legge på 20 til. Nei, det 2 viktige kamper og begge mot oss. Nei, det ikke noe å si om det. Det bare sånn det er. Det surt, alltid surt når de kommer på slutten. Så. Det hyggelig at kundene vinner. Det viktig det også. Personer svært nær meg som spilleavhengig. Og jeg har sett hvor ekstremt det har vært på nært hold. We're going paintballing, which means that we will paint each other with cool bad colors.